Og noen av dem ble frelst ved at de heller barnets hode over et Satans vaskevannsfat i de lutherske kirkene og får noe vann i hodet på det. Det er den veien noen jøder også dessverre ble frelst. Noen ble frelst ved at de ble adventister. Noen ble frelst ved at de ble mormoner. Noen ble frelst ved at de ble Jehovas vitner. Jehovas vitner har store rikets sal forsamlinger i Israel i dag, som altså ikke er mer frelst enn mannen bak månen. Det er ingenting av det som heter frelse. I Israel har de alle slags religiøse avskygninger av såkalte frelste mennesker. En hel masse treenighetskirker spretter opp som paddehatter. Men det er også en liten flokk i Israel som tror på én Gud og er døpt i Jesu Kristi navn, prist ved Herren, og fylt med den hellige ånd, og som er våre brødre og søstre. Og hvorfor ble de frelst? Jo, fordi Gud sa at forherdelse delvis er kommet over jødene. Det er enda noen jøder som forherdelse ikke er kommet over, men som hører med de som er utvalgt, ikke til å være blant de 144 000, men som er utvalgte jøder til å være med i Guds menighet på jord. Amen. Og dette må vi altså ikke forveksle, sånn som du forveksler så til de grader da. Og det vil jeg at jeg skal vite, så at Israel, de har ingen konge, Israel har ingen dommere. De hadde dommere som Samson, Jefta, Barak, Samuel. De hadde mange av disse dommerne, som du husker, Gideon og alle. De hadde dommere. De har ingen dommere i dag som er innsatt av Gud. De har ingen Deborah som er innsatt av Gud. De har ingenting av alt dette. De har ingen profet i Israel som er innsatt av Gud, som løfter sin hand og sier, så sier Herren. De har ingen av dem. De har ingen av dem. Absolutt ingen av dem. Og det må vi vite. De har ingen, som du kan si, hellige Guds menn talte, drevet av det hellige ånd. Det finnes ikke en som er bosatt i Israel, som er hellige Guds menn drevet av den hellige ånd, som knesset hører på, som rabbiner, åndshøvdingene dere hører på, eller noe sånt. De har ingen urim og tummim. Hva er det? Det er de hellige stener som lå i yppersteprestens brystduk, som dømte Israel med hva som var rett og hva som var galt, og som avslørte synden i Israel, sånn som på Akans tid, husker du, i dommertiden. Det er ingenting av det. De har ingenting av det, og deres siste profet, som noen gang har vært født i Israel, og som er deres siste profet som talte for jødefolket, det er Jesus, og han altså ble korsfestet ved jødenes medvirkning og samhold. Så han solgte jødene for 30 sølvpenger, og deres religiøse ledere skrek ut i luften, la hans blod komme over oss og over våre barn. Det er nok et rop som en del jøder hadde ønsket ikke var sagt, men de solgte Jesus på samme måte som Josef ble solgt av sine brødre. Josef var en bror iblant brødre og kom til dem med niste ifra faderhuset og gode nyheter ifra faderen. Som takk for det så solgte de han, og så stappet de han ned i en brønn i graven som de gjorde med Jesus, og så dro de han opp av graven, og så solgte de han til verdens mennesker. De solgte han til verden at de kunne gjøre med han som de ville for 30 sølvpenger, og så solgte de han til en slaveier som heter Potifar, og han var gift med Potimor, holdt jeg på å si, og så havna han i Kasjotta. Og mens han var der i det hedenske landet Egypten, så ble han altså verdens frelser. Han ble Sofnet Paneha, som betyr verdens frelser. Og mens han var i det hedenske Egypten og ble verdens frelser, så fikk han en brud som heter Asnat, og hun var av blant hedningene. Han fikk Josef som et bilde på Jesus, en brud som var av hedningefolket, og han ble altså hedningefolkenes frelser. Men så ble han også til syvende og siste frelser for de loslitte brødrene som kom med sine tomme sekker for å søke redning hos Josef. Og så åpenbarte han seg til syvende og sist for dem hvem han var, og det vil også skje med jødefolket, at Jesus etter å ha fått en brud iblant hedningene vil åpenbare seg for Israels folket, og så vil han fortelle dem hvem han er og si, hør her, mine brødre, dere som solgte meg, dere som forrådte meg, dere som hatet meg, fordi jeg kom med åpenbarelser og drømmer og visjoner, og med Guds ord til dere, dere som hatet meg, jeg er deres bror som dere korsfestet, og så skal de se opp til ham, som de forrådte, som de gjennomstunget, og gråte sårt over ham, står det. Og så skal de vende seg til ham,
og så skal de bli frelst. Det er det. Og så kan du si her i kveld, tror vi så på erstatningsteologien? Tror vi at Gud har tatt sine løfter bort ifra Israel og erstattet Israel for evig og alltid med menigheten? Tror vi på det som kalles for erstatningsteologien, og som de er så livenredde for? At hele kristenheten har hengitt seg til erstatningsteologien? Til det vil jeg si at jeg tror ikke på erstatningsteologien. Jeg tror ikke at vi som menighet erstatter det som Gud hadde bestemt jødefolket til. Men jeg tror at vi går inn der hvor Gud avsatte jødefolket for en epoke, og så kommer jødefolket inn igjen. Så jeg tror ikke at vi for alltid erstatter jødene, men jeg tror at det rike som Gud hadde ment Israel skulle stå som representanter for, det ble overgitt, som Bibelen sier, til et folk som bærer dens frukter. Og at vi bærer byrden og ansvaret for det inntil at hedningenes tider er over, og så kommer Gud til å handle med jøden igjen. Men la meg si så sterkt som jeg kan, at jeg tror absolutt ikke på det som Berntsen og de andre løper rundt og forkynner, som om at jødefolket i dag holder på å erstatte Guds menighet. Jødefolket i dag er ingen erstatning for Guds menighet. Så hvis du vil bruke din tid og dine krefter og dine midler på å støtte Guds verk i dag, så ikke støtt det folket som bor nær i Midtøsten. Det måtte være hvis du har trang for å støtte noen sosialt og hjelpe noen. Da kan du akkurat like godt støtte hedningefolk overalt, for i broderkjærligheten kjærlighet til alle mennesker, ikke bare til jødene. Hvis du tenker på å støtte noen sosialt og humanitært, så kan du støtte alle mulige mennesker som lider nød. Det er ikke vår oppgave å finansiere jødenes flukt fra Sovjet eller noen steder. Hvis du kan hoste opp ett skriftsted i Bibelen som forteller at vi skal gjøre det, så velkommen til å gjøre det. Det er ikke ok. Skal du støtte Guds verk i dag, så må du støtte det ikke gjennom knesset, men du må støtte gjennom de som Gud har innsatt til å føre hans sag i dag. Men så kommer altså tiden tilbake til Israel, for jeg tror at de en dag skal være Guds folk i den målestokk som profeter gir dem, og de skal igjen ha en konge. Og denne kongen, det er ikke Menachem Begin, det er ikke, hva skal du si, noen av disse som de prøver å innsette i dag. Det er ikke Olmert, som de har hatt til president en tid og enda. Det er ikke Benjamin Netanyahu, som de prøver å få inn. Det er ingen av disse som er deres konge, og som Gud har innsatt som deres konge. De er ikke innsatt av Gud, la meg understreke det. Ikke innsatt av Gud. De er innsatt av en ugudelig regjering, som heter Knesset. Og i Knesset finnes det ikke ett eneste gjenfødt menneske. Det er ikke én mann i Knesset som har den hellige ånd. La oss for Guds skyld, brødre og søstre, ikke fordreies i vårt hjertes opplyste øyne av disse menneskene som prøver å dytte disse tankene på oss. Men det betyr ikke at jeg er Israel-fientlig, for vet du hva det er å være Israel-fientlig? Det er å spre løgner om Israel. Israel-fientlig, det er å spre bibelord om Israel som ikke er sanne. Det er å spre en forskrudd oppfyllelse av Bibelens profesier over huet på Israel i dag. Det er etter mitt syn å være Israel-fientlig. Å være Israel-vennlig, det er å fortelle for dem at det er ord som ligger for dem i fremtiden. I fremtiden. Og det som er Israel-vennlig i dag, vet du det? Det er å fortelle for dem at i dag kan dere bli frelst ved å omvende dere og bli døpt i Jesu Kristi navn og få den hellige ånds gave, så kan dere bli frelst. Dere ble ikke frelst ved å være sionister. Sånn som Per Faye Hansen, som sa at det er Israel fiendelig å drive misjon. Sånn som NIS, dette Israel kristne bladet, sier at det er en fiendelig handling imot Israel å forkynne det kristne budskapet, og så videre. Den artikkelen trykkes da av denne, også i Norge i dag, som samler seg i dag for å være liksom et opprop til støtte for Israel. Det er ikke én tanke hos disse menneskene om å forkynne det bibelske evangeliet på pinsedag for jødene. De er der bare nede for å trøste Israel, for å fortelle dem at vi er glad i dere, og det er vel og bra. Men ingen kan bli frelst ved å fortelle at jeg er glad i deg.
Ingen kan frelse dem ved å si vi kjøper utelukkende appelsiner fra Haifa. Ingen kan fortelle dem at vi reiser ikke som turist til et annet land enn Israel. Ingen kan bli frelst ved det. Det er et bedrag overfor Israel å fortelle dem at de kan bli frelst ved at vi tar masse turisme til Israel. Det er et bedrag så stort. Så kan du si, hva gjør det oss, disse reiselederne? Noen av dem har vært en del som reiste 50-60 ganger. De er aldri å forkynne for en jøde. Ja, men det er jo ikke lov. Nei, det er jo ikke lov. Det er jo ikke lov. Og nettopp derfor så skulle man jo forkynne for det. Ja. Nå skal jeg ikke trøtte noe mer med det, men jeg har lyst til å komme inn på, når vi begynner neste gang, for de som enda har lyst til å følge med i dette, at der er løfter som ligger for Israel i fremtiden, og som jeg vil understreke, ikke oppfylles i dag. I dag steller Gud med menigheten på jord, og menigheten er ikke jøder. Menigheten er gjenfødte mennesker. Og da sier han, her er ikke jøde, skriver han. La meg lese det fra Galaterbrev 3, og Paulus skriver det. Han skriver så tydelig om det, gjør han ikke det? Galaterbrev 3, så skriver han, og han skriver om dette, ikke sant, om hvem som er Abrahams barn. Hvem som er Abrahams barn. Så skriver han om jødefolket. Han taler at vi er kommet inn i et legeme, så skriver han i 28. verset, i 3. kapittel, her er ikke jøde eller greker. Altså, her er ikke jøde eller hedning. Her er ikke trell eller fri, her er ikke mann eller kvinne, for dere er alle en i Kristus Jesus. Men hører dere Kristus til, da er dere jo Abrahams barn, arvinger etter løftet. Han taler om at her i menigheten finnes det ikke de grupperingene. Her er det bare den nye skapningen. Her ser han, her gjelder ikke omskjærelse eller forhud. Her gjelder bare en ny skapning. Her i menigheten gjelder ikke omskjærelse eller forhud, altså jødene var omskåret, hedningen hadde forhud. Her gjelder ikke omskjærelse eller forhud, her gjelder bare en ting, en ny skapning. Og det må vi ha klart for oss i dag. At det er i Guds menighet som Herren enda steller med, finnes det ikke jøde og hedning. Her er bare en ting, en ny skapning. Så kommer dagen da den nye skapningen skal tas ut av denne verden, og bryllupet skal feires med bruden som han henter fra den nye skapningen. Og så kommer tiden til jødene igjen. Og det er det som vi skal komme inn på. Så hvis dere tror at jeg er jødefientlig, så kan dere komme neste gang, så skal dere få høre noe ganske annet. Jeg er ikke jødefientlig. Jeg synes det er de som lyver om denne situasjonen som er jødefientlige. Jødefientlige. Hvis jeg sier sannheten til en synder, du er en synder på vei til fortabelse og evig borte fra Gud, er jeg da en fiende av dette mennesket? Nei, det er jo da jeg er en venn av det mennesket. Og Paulus sier, jeg er blitt deres fiende ved å si deres sannheten. Og jeg ønsker gjerne å bli fiende av folk hvis det er sannheten som jeg møter fiende. Jeg tror kristenheten i dag fullstendig er gått av hengselen når det gjelder disse tingene. Men det gjelder jo ikke bare det, det gjelder jo alt det andre også. Så det var mitt lille, enkle, kjærlige budskap i kveld. Jeg undrer dere kanskje på hvorfor jeg leser disse tingene fra disse bladene. Men det viser i klartekst hva pengene som går til disse tingene, som de samler inn i disse Israel-møtene, Israel-konferansene, skiroblanketter i alle kristne bladene til disse ambassadene og disse foretagene, hva det går til. Det går til å bygge bombekammer. Men det er ingen som bygger bombekammer for de små barna på den palestinske siden. Er ikke de verdt noe, de? Gud gjør ikke forskjell på folk, så det. Er ikke de verdt noe, spiller det ingen rolle om de dør? Israel sender jo sine bomber inn der, og bomber de sønder og sammen. Det er langt flere palestinere som er bomba sønder og sammen enn jøder. Sier jeg det fordi jeg hater Israel? Nei da. Jeg forstår godt det som ugjenfødte mennesker at de ikke lever under bergpreken om å snu det andre kine til. De lever i det gamle testamentet, øye for øye og tann for tann. De lever ikke i Nytestamentet. Men vi som lever i Nytestamentet, vi vet at bergprekenen, den gjelder for jødene. Om din fiende hunger, så gjerne ete. Ikke om din fiende hungrer så blokker grensen så de ikke får inn mat. Det er ikke det der står, er det det? Nei, vet du, man blir så fortørnet på denne fordreiningen som er av disse tingene.
Vi skal lese noe sammen ifra Jeremias, og vi er midt oppi dette med jøder og hedninger, som vi skal holde på med kanskje et par ganger til, nå får vi se. Men det er et ganske interessant tema, fordi det er mer aktuelt enn noen gang å skjønne hva dette dreier seg om, og hva Bibelen sier. Så er det interessant nok hva politikere sier, men det som er mest interessant for oss er jo hva Bibelen sier. Men jeg tenkte på det som der står i Jeremias 31. Det er to store kraftdemonstrasjoner i Bibelen, som hver på sin måte er gjennomgående i Bibelen. Det ene i det Nye Testamentet og det andre i det Gamle Testamentet, som er tegn på Guds mektige arm. Hvis du leser gjennom det Gamle Testamentet som tegner på Guds mektige arm, på Guds veldige kraft, så er det knyttet til utfrielsen av Israel fra Egypten. Han som førte sitt folk ut fra Egypten. Det var en mektig handling, og det har vi vært inne på. Hvis du skal tenke på, hva er det øverste tegnet på Guds maktutfoldelse i det Nye Testamentet? Ja, så kan du si at det er Golgata, hvor han knuste makten og myndigheten og gjorde det åpenlyse skue, viser som ser seg over dem på korset. Men der står også der som Kristus ikke var oppstanden, så var vår tro unyttig. Da var vi enda i vår synder, uansett hvor mye han ropte fullbar på korset. Hadde han ikke stått oppe fra graven, så sier Bibelen, da hadde vi enda vært i vår synder, for han døde, og så står han opp igjen til vår rettferdiggjørelse. Så det er det store maktutfoldelsen i Nytestamentet. Det er akkurat det samme som i det Gamle Testamentet. Det er Israels folke som alle sammen døde på en måte i påskelammet, som blodet ble strøket, og moderengelen gikk forbi døren og så, her er en som er død, så de ble akta for døde. Så ble de begravet i Røde Hav og sto opp igjen på den andre siden, og så var de totalt fri for egypterne ifra det øyeblikket. Samme som i Nye Testamentet med Jesu død og oppstandelse. Og her er det vi leser i det 32. verset om den pakt. Han sier i det 31. verset, «Se dager kommer, sier Herren, da jeg oppretter en ny pakt, et nytt testament, altså med Israels hus og med Judas hus.» Ser du at han skiller mellom de to husene? Israels hus, det er de 10 stammene, og Judas hus, det er 2 stammer. Ikke som den pakt jeg opprettet med deres fedre på den dag jeg tok dem ved hånden for å føre dem ut av Egyptens land, den pakt med meg som de brøt, enn det jeg var deres ektemann, sier Herren, men dette er den pakt jeg vil opprette med Israels hus efter de dager. Efter de dager, sier Herren. Jeg vil gi mine lov i deres sinn og skrive det i deres hjerte, og jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk, og de skal ikke mer lære sin neste og være sin bror og si, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg, både små og store, sier Herren, for jeg vil forlate deres misgjerning, og ikke mer komme deres synd i hu. Så, sier Herren, som satte solen til å lyse om dagen, og lover for månen og stjernene, så de lyser om natten. Han som opprører havet, så dens bølger bruser, Herren er skarenes Gud i hans navn. Dersom disse lover ikke mer står ved makt, for mitt åsyn, sier Herren, da skal også Israels ett opphøre å være et folk for mitt åsyn alle dager. Så, sier Herren, dersom himmelen kan måles der oppe oss, og jordens grunnvoller utforskes der nede, da vil også jeg forkaste all Israels ett for alt det de har gjort, sier Herren. Det er et løfte som står fast at Gud, like så lite som han kommer til å forandre de lovene som er gitt for det naturlige, så kommer han til å forandre de lovene som er gitt for det åndelige og for Israel. Og jeg var inne på sist om Israels folke, og hvorfor har ikke Gud utryddet Israels folke fra jordens overflade for den grusomme synd som de begikk da de myrdet Gud selv, da han kom i kjød. Han kom til sitt eget, hans egne tok ikke mot han, men de som burde hilse ham velkommen som kongenes konge og konge over Israel, som jødenes konge, som også Pilatus hang rett opp for øynene på dem, Jesus fra Nazaret, jødenes konge. De ropte i stedet korsfest, bort med denne, gi oss en forbryter, gi oss Barabbas fri. Så hvorfor har ikke Gud utryddet dem? Nei, fordi at han hadde enda en oppgave for dem. Og jeg var inne på sist den oppgave som Israel hadde. Nummer en, det er at de var satt til å forkynne at Herren er en. Det var det monoteistiske folk som trodde bare på en Gud, og gjennom Abraham og frem til i dag, så har Israel aldri vært åpen for noe treenighetslære. Nytter ikke å komme til en sann israelitt, en sann
jøde eller Israels barn, med noe sånn teoretisk eller teologisk som treningslære, det tror de ikke på. De tror enda bare på det, og det har de skrevet på sine dørstolper, enda ved inngangen til hvert hus, og rundt omkring i husene og heimene, så står det på dørstolpene, «Hør, o Israel, Herren din Gud, Herren er en». Det er det de repeterer for seg selv hver dag, det er at Herren er en. Dernest så var det at de skulle bringe ordet til hedningene. Alt ordet er kommet fra jøder. Alle profetene, alle seerne, patriarkene, fedrene, Abraham, Isak og Jakob, de er kommet, det er roten til det samme folket. Og derfor så står det i Rombrevet 3. kapittel og 1. vers, «Hva fortrinn har da jøden?» Og hva gangen er det i omskjærelsen, så står det meget i mange måter, først og fremst dette, at Guds ord ble dem betrodd. Det er et ord, så det ordet det er betrodd dem, og hvert eneste ord i Bibelen er skrevet av jøder, og hele ordet dreier seg kun om en person, det er han som er ordet, og som til Emmausvandrerne sa, at hele skriften dreier seg om meg. Han da legger ut for dem i alle de gamle testamentets bøker, alt det som var skrevet om han. Så sier han til fariseerne på sin tid, og de skriftlærde, at det er ransaker skriftene, for dere tror at i dem har dere liv, og så kommer dere ikke til meg, sier han, det er meg skriften taler om. Til den kvinnen ved Sykars brønn, den samaritanske kvinnen, så sier Jesus at det er en ting må du vite, enten du tilber Jerusalem og Garisum, at frelsen den kommer fra jødene. Det var til jødene som Jesus sa, dere er jordens salt, og dere er verdens lys, men de svikta sin oppgave, og så gikk altså dette over til et annet folk, og jeg var inne litt på det sist, hvordan det foregikk. Tror vi så på det som teologien kaller erstatningsteologien? Tror vi på det som har fått denne benevelsen erstatningsteologien? At Gud for alltid har forkastet jødene, og så gitt hele jødenes fremtidige oppgave og alle oppgavene som er profetert til jødefolket, at han har overført det til menigheten iblant hedningene? Nei, det tror vi altså ikke på. Det tror jeg ikke på. Men jeg tror heller ikke på det at jødefolket gjennom disse tidene har hatt den oppgaven, men midlertidig har oppgaven vært gitt over til hedningene å bringe ordet ut til alle jordens folkeslag. Det er en oppgave som bare få av jødene, fordi at forherdelse kommer over jødene, sier Bibelen, inntil fylden av hedningene er kommet inn. Så jeg tror ikke på erstatningsteologien, men jeg tror på tidshusholdninger. Jeg tror på tidshusholdninger, og det synes som at noen er blind for det, at Gud han har avsatt alt i et mønster av tider og timer som er fastsatt av Gud. Og Paulus sier i 1. Tessalonikerbrev 5. kapittel, så sier han at om tiden og stundene trenger ikke dere til at noen skriver til dere. Dere trenger ikke at noen skriver til dere om det. Dere vet alle sammen at det er tider og stunder som er fastsatt av Gud, men dere vet ikke når en tid avslutter og en ny tid begynner. Derfor så sier Jesus i Apostlenes gjerninger 1:8, så sier han at det tilkommer ikke dere å vite tider og timer og stunder som er fastsatt av vår himmelske far. Men dere skal få kraft i den hellige ånd komme, og dere skal være mine vitner. Han taler om det de skal konsentrere seg om. Det er den tid som er satt til menigheten til å forkynne evangeliet i Jerusalem og Judea og Samaria og like til jordens ender. Og da er det Peter i det 3. kapittelet av Apostlenes gjerninger sier at de måtte fatte et annet. Han taler til jødene som hadde forkastet sin anledning. Så sier han, så fatta et annet sinn og venn om, for at husvalelsens tider kan komme fra Herren, så han kan atter sende for dere den utkårede Messias som himmelen skal huse, inntil de alt er gjenopprettet som er talt ved de hellige profeters munn. Han taler om tider som kommer igjen for jødefolket, og som vi så vidt har vært inne på. Vi skal lese fra Hoseas, profeten Hoseas, det er den første av de små profetene, såkalte små profetene. Og i Hoseas det 3. kapittel, så står det i det 4. verset og det 5. så skal vi lese. For i mange dager skal Israels barn sitte uten konge og fyrste, uten offer og bildestøtte, uten livkjortel og husguder. Deretter skal Israels barn vende om og søke Herren sin Gud og David sin konge, og bevende skal de søke Herren og hans gaver i de siste dager.
Du vet, jødene, de nedkalte forbannelse over seg selv. Da de ropte, la hans blod komme over oss og våre barn. Så er det at det kommer en tid, der står deretter. Det er altså en svær epoke på nesten 2000 år, som i det fjerde verset står, for i mange dager skal Israels barn sitte uten konge, uten noen gudstjeneste, uten hverken åndelig eller hedens gudstjeneste, men de skal være et folk uten noe av dette. Deretter, sier han, deretter i det femte verset, så skal han komme igjen. Og tid er dette som skal skje deretter. Det er når vi da går til Lukas evangelium. Lukas evangelium, det 21. kapittel. Der er vi inne i det som kalles Jesu store eschatologiske tale, altså Jesu tale om endetiden og hva som skal skje. Og da sier han om endetiden. Når de spør tre spørsmål i ett spørsmål, det er hva skal tegnet være på at dette skal skje, Jerusalems ødeleggelse, og på ditt komme og på verdens ende. Så kommer han med mange forskjellige tegn. Så sier han i det 24. verset om Israel, at de skal falle for sverds egg og føres fangne til alle folkeslag, og Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningenes tid er til ende. Her er det altså et begrep som heter hedningenes tid, at det skal da være til ende. Og det er et ganske interessant avsnitt, at hedningenes tid skal være til ende. Det er slik at folk etter folk har tråkket ned Israel, det vet vi. Og det var nå 60 år siden i år, vet du, den 14. mai, jeg holdt jo en liten minnetale i dag vi hadde møte om det, da det var 60 år siden Israel ble opprettet som stat. Og i den 14. mai 1948, så er det 70 år siden det som kalles Krystallnatten i 1938, da Israel den 10. og 11. november opplevde det som kalles Krystallnatten, da nazi-tyskerne riktig skulle demonstrere sitt hat imot jødene, og de brant ned 1400 synagoger, og 7000 jødiske forretninger ble satt fyr på og ødelagt, og en hel masse, 30.000 jøder, ble sendt i konsentrasjonsleirer. Den gang visste man ikke engang hva konsentrasjonsleirer var. Men det var da, man kan si at holocaust, det moderne holocaust begynte. Så det har vært opp igjennom at Jerusalem og jødefolket, men Jerusalem har vært nedtrådt og vært under styre av romerne, sånn som på Jesu tid. Og før den så var det jo også under innflytelse av det bysantinske riket. Og så hadde du i tur og ordne tyrkerne, og så ble det nedtråkket av korstogsfarerne, hvor også Norge sendte noen ned, som i påskyndelse av å skulle befri Israel, var en plage og en pest, og forårsaket veldig mange kriger. Og det er en ting som nasjonen har lagt merke til, og som de føler seg medskyldige. For om ikke de direkte har vært involvert i å tråkke ned Jerusalem, så har de ved politiske avgjørelser opp igjennom internasjonale, multinasjonale avgjørelser vært med å forfølge jødefolket. Derfor på denne 70-års markeringen av Krystallnatten, så var det jo at den tyske kansleren Merkel, ikke sant, hun gikk inn i synagogen, den store synagogen i Berlin, og holdt en stor tale, og talte også om bekymring over den voksende antisemitisme og jødehat som sprer seg i Tyskland og i store deler av den vestlige verden, og også over hele verden. Så du kan si at det er noe som ble lagt merke til. Og da dette ble markert i Norge, så står den israelske ambassadøren i Norge, Miriam Shemrot, hun står frem og så sier at Norge, det er det land i verden hvor jødehatet er størst. Det er det land i den vestlige verden hvor jødehatet er størst. Det er jo selvsagt sånn som Iran og andre land som virkelig muhammedanske land. Men i den vestlige verden, i den kristne, såkalte kristne verden, så er Norge den som leder an i jødehatet. Og det er ganske trist å legge merke til. Men her er det at det er noe som skal skje inntil fylden av hedningenes tider,
må først bli til ende. Og hvis vi ser i Romerbrevet det 11. kapittel, jeg siterte så vidt i sted, fra Romerbrevet det 11. kapittel, så taler vi, og det har jeg lest til disse møtene, at det er en liten del igjen av jødene etter nådens utvelgelse. Men så skriver da Paulus i det 25. og 26. verset, for jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende. Og da har han i disse versene foran, som vi har lest tidligere i disse bibeltimene, gjort rede for det som har gjort at de ikke lenger skal være uvitende om hvordan Gud forholder seg til jødefolket. Men så sier han, for jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om denne hemmelighet, for at dere ikke skal tykkes dere selv kloke, at forherdelse delvis er kommet over Israel, inntil fylden av hedninger er kommet inn, og således skal hele Israel bli frelst. Som skrevet er, fra Sion skal redningsmannen komme, og han skal bortrydde ugudelighet fra Jakob. Det som han taler om her, det er at han sier at forherdelse delvis er kommet over Israel. Det var nødvendig at det måtte komme en forherdelse over Israel, at de måtte korsfeste Jesus. For Jesus var ikke bare jødenes frelser, men han var verdens frelser. Akkurat som Josef var verdens frelser i Egypten, som jeg talte litt om sist, så var Jesus verdens frelser. Han kom ikke bare for å frelse jødene, derfor var det nødvendig at deres øyne ble lukket igjen, sånn som han sier til Isaias, deres øyne skal klines igjen, deres ører skal tettes opp. De forstod det ikke, og de tok ikke imot det, og det var nødvendig. For hadde de forstått hvem han var, sier Paulus, så hadde de ikke korsfestet herlighetens herre. Det var nødvendig at Jesus ble ført til korset, for han skulle være verdens frelser, og han skulle ta seg ut et folk av hedninger for sitt navns skyld. Det hadde han profetert om, og det har vi vært inne på tidligere, og trenger å repetere det, at til Abraham så sa han at du skal bli til velsignelse, i din slekt skal hele verdens velsignes, til alle jordens ender skal velsignes, og det er det som Paulus taler om her, at det måtte komme en delvis forherdelse, det vil si det samme som at også jøder skulle bli frelst under menighetens tid, frelst på samme måte som oss, og så for resten av jødefolket, så kom det altså en forherdelse, og da skal man også huske at det var ikke det store jødefolket som var samlet der og ropte korsfest, korsfest. Det var de som var kommet tilbake og etterkommende etter de som var kommet tilbake ifra Babel. Og der var det bare to stammer som var bortført, mens de 10 andre stammene var spredt over hele verden. Og antagelig var det ingen eller svært få av de 10 adspredte stammene som var spredt, altså 700 år før Golgata, var de adspredt til alle nasjoner under Tiglath-Pileser og Salmanassers tid, som var konger i Assyria, og de var ikke med og ropte korsfest, korsfest, men dagen kommer da også de skal hentes inn. Men der står at delvis forherdelse er kommet over jødene, over Israel, og inntil fylden av hedninger er kommet inn. Og hvem er fylden av hedninger? Det er de som vi leser om i Apostlenes gjerninger 15, og som vi har vært inne på tidligere, at der skulle høstes inn en skare av mennesker for hans navns skyld ifra hedningene. Du husker vi har talt noen bibeltimer om Davids fallende hytte, og hvis du går til Apostlenes gjerninger 15 og vers 16, så sier han i det 14. verset, Simon har fortalt hvorledes Gud fra først dro omsorg for å få et folk av hedninger for sitt navn. Og hvordan har Peter og Simon da fortalt om dette? Jo, han har fortalt om hvordan Gud kalte han til å gå til Cornelius hus, og til å forkynne for de, og hvordan duken kom ned fra himmelen, med alle nasjoner, alle firføtte, alle ulike urene dyr, symbolisert ved alle slags firføtte dyr og krypdyr, de kom ned, alle verdens nasjoner, kom ned fra nesa på Peter, i en duk fra himmelen, og så kaller Peter dette urent, og så sa Herren, det som jeg har renset, skal ikke du kalle urent. Og så er det at, da skriver, sier han videre her, at Peter har gjort rede for dette, at Gud har vår omsorg for å få et folk av hedninger for sitt navn, og vers 15, dermed stemmer profetenes ord overens, således som det er skrevet. Det er altså alle profetene talte om at hedningene var medregnet i den store velsignelsen, og at han ville oppbygge, 16. vers, Davids fallende hytte, 17. vers, for at alle andre mennesker, andre enn jødene, alle andre mennesker, ikke alle andre kvantitativt, men kvalitativt, ikke alle hedninger, absolutt alle hedninger, alle, men alle de
som er kjent av ham, står det i det 18. verset, fra evighet av, altså alle de utvalgte. For at alle andre mennesker, 15. verset, skal søke Herren, ja, alle hedningefolk, som mitt navn er blitt nevnt over, sier Herren som gjør dette, som er kjent av ham fra evighet av. Ser du? At det er denne flokken av hedninger som er forutbestemt til livet i Jesus Kristus, og som er åndelige jøder, og som er omskåret, ikke med hender, men omskåret i ånden. Det er disse menneskene som er fylde av hedninger, som da kommer inn. Forstår du? Det er de som er fylde av hedninger, og således skal hele Israel bli frelst igjen. Således skal hele Israel bli frelst. Hva er hele Israel? Hva er det hele Israel? Det er ikke det som de taler om i dag i de religiøse forsamlingene, at hver eneste jøde som bor der nede i det gamle Palestina, der inne i Israels land, det er at alle de en masse skal bli frelst, det taler Bibelen ingenting om. Bibelen har lagt alt sammen under en utvelgelse. Etter at jødene forkastet som nasjon Jesus, så er alt som har med Guds folk å gjøre, etter en utvelgelse, etter åndelig slag. Det er blitt en rest igjen etter nådens utvelgelse, og det gjelder også jødene. At de som nå ble frelst av jødene, det er de som er utvalgt til frelse. Men man blir ikke automatisk frelst fordi man er født av en jødisk mor. Det er en villfarelse å forkynne noe slikt. Derfor forkynner vi det ikke. Men her sier Paulus at således skal hele Israel bli frelst. Hva er det? Det er de av jødene som er utvalgt til frelse, og de av hedningene som er utvalgt til frelse, således igjen skal hele Israel bli frelst. For hvis ikke jødene hadde forkastet Kristus, så var ikke frelsen kommet til hedningene. Det taler han om igjen, igjen og igjen. Og det skal vi komme nærmere innom senere, for det taler han utover i Romerbrevet. Men la meg bare ta Romerbrevet, det 4. kapittel. Der taler han i det 28. verset. Så sier han, for ikke den er jøde som er i det åpenbare, heller ikke er omskjærelse som skjer i det åpenbare på kjøttet, men den som er jøde, de to siste versene i Rombrevet 2, men den som er jøde i det skjulte, han er jøde, og omskjærelsen er hjertets omskjærelse i ånden, og ikke i bokstaven, en sådan har sin ros, ikke av mennesker, men av Gud. Men av Gud. Så her er det at vi ser at han taler om en omskjærelse som gjelder et folk som er i troen. Og det taler han om mange steder i Bibelen. Han sier, vi er de omskårne, vi som tjener Gud i hans ånd, sier Paulus. Vi er de omskårne, vi som tjener Gud i hans ånd. Og sånn kan du ta mange, mange steder i Bibelen. Så disse tingene, la det stå klart, at fylden av hedninger, og at hele Israel skal bli frelst, det er hele Israel av hedninger, Guds Israel iblant hedningene, og Guds Israel iblant jødene. Det er det som han kaller Israel i frelsesammenheng. Nå taler jeg ikke om nasjonal sammenheng, men frelsesammenheng. Og det har vi vært inne på før, og kanskje er det unødvendig å komme inn på igjen, men i det 6. kapittel i Galaterbrevet, og vers 15 og 16, for hverken omskjærelse eller forhud er noen ting, men bare en ny skapning. For så mange som går frem etter denne rettesnor, ikke denne rettesnor, at det er bare en ny skapning som teller, ikke noe snitt på huden med en kniv, og ingenting av det, men bare de som, så mange som går frem etter denne rettesnor, fred og miskunn være over dem, og over Guds Israel. Det er det som kalles Guds Israel i Bibelen, som jeg har vært inne på mange ganger før. Så det er fylden av hedninger. Hvis vi går så til Amos, tilbake til Gamle Testamentet, så har vi Amos i det 9. kapittel. Og det er en av de fantastiske profesiene som gjelder Israels folke, Eretz Israel. Når jeg ser Eretz Israel, så er det fordi at det er sånn det står i Bibelen, i den hebraiske tekst, Eretz Israel, som betyr Israels land. Mange steder i Bibelen så kommer vi inn på Israels land, og da står det Eretz Israel. Det er landområdet som er Israel. Men i Amos 9, og vers 14 og 15, så står det, ja, det er jo derfra vi har det 11. verset som jeg har vært inne på før. På den dag vil jeg reise opp igjen Davids fallende hytte, og jeg vil mure igjen dens revne og reise opp det som er nedbrutt av den, og jeg vil bygge den opp igjen,
som i fordumsdager, så at de får ta i eie det som er igjen av Edom, og alle de hedninge folk som kalles ved mitt navn, sier Herren, han som gjør dette. Se, dager kommer, sier Herren, da den som pløyer skal nå den som høster, og den som trår vindruer skal nå den som sår ut seden, og fjellene skal dryppe av most, og alle haugene skal flyte over. Og, 14. vers, jeg vil gjøre ende på mitt folk Israels fangenskap, og de skal bygge opp igjen de ødelagte byer, og bo der, og plante vingård, og drikke deres vin, og dyrke opp haver, og ete deres frukt, og jeg vil plante dem i deres land, og de skal aldri mer rykkes opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Det er mange da, blant annet Jehovas vitner, som da vil si at dette her, det er talt som en profesi om det som skulle skje ved at Israel kom tilbake etter å ha vært i Babylons fangenskap i 70 år. Da ble disse du vet, alle disse profetene som opererte før og rundt Babylon-tiden, de taler om at Israel kom tilbake, de skal spres for alle jordens folkeslag, og så videre. Nå var ikke det de gjorde når de kom til Babel, så ble de ikke spredt for alle jordens folkeslag. Det er riktig at Babylon hadde mange landskaper, men de var allikevel ikke spredt blant alle jordens folk. De var spredt i det som var der nede i Mesopotamia, som var det opprinnelige Babel, som var delt inn i distrikter. Og der bodde folk spredt for seg selv, og når Israel da skulle vende tilbake etter 70 år, så kom det ikke noen fra Amerika, noen fra Norge og Sverige og Europa og Nord-Afrika og hva det måtte være. De kom fra det lille landområdet som var der nede, som ble kalt Babel. Dertil ble de bortført, og dertil kom de tilbake. Så når Jehovas vitner sier at disse profesiene ble oppfylt da de kom tilbake fra Babel, så er det ikke sant. Det er ikke sant, hverken på den ene eller andre måten, og aller minst på grunn av det 15. verset, som sier, jeg vil plante dem når de skal bli ført tilbake, jeg vil plante dem i deres land, og de skal aldri mer rykkes opp av sitt land som jeg har gitt dem. Det vil jo ikke være tilfelle hvis dette er oppfylt når de kommer tilbake fra Babylon, for i år 70 etter Kristus så ble de jo røkket opp fra sitt land igjen, og så ført tilbake, og ført til alle jordens land og folk. Så denne profesien, det gjelder. Den er enda forestående, og den er enda ikke oppfylt. Så han sier, de skal aldri mer rykkes opp. Etter Babylon så er første del av denne profesien, kan man si, oppfylt på en eller annen måte. Men så kommer den andre oppfyllelsen, gjenopprettelsen, som er det som i Jesajas 11. Vi skal bare ta noen få vers med oss her i kveld. Jesajas 11, det er jo denne vidunderlige beretningen om tusenårsriket. Men det står mer enn om tusenårsriket der i Jesajas 11. Og dette at sjette verset at ulven skal bo sammen med lam og leoparden, ligge hos he og kalven og unge løve og gjøv, fe skal holde sammen og liden. Ja, så leser vi om all dette veldige velsignelse under tusenårsriket. Men der står i det 11. verset, på den tid skal Herren ennu en gang rekke ut sin hånd for å vinne levningen av sitt folk, de som blir reddet fra Assyria og Egypten, og Patros og Etiopia og Elam og Sinner og Hamat og havets øer. Han skal løfte et banner for folken og samle de fordrevne av Israel og sanke de adspredte av Juda fra jordens fire hjørner. Her ser du at igjen så deler han dette folket i to. Det er Israel og Juda. Det ble delt etter kong Salomo kom fra tronen, og hans to sønner Rehabiam og Jerobam overtok. Da ble Israel delt i to riker, som senere fikk en totalt forskjellig skjebne, som jeg har vært inne på mange ganger. Men her sier han, på den tid skal Herren ennu en gang, hvilket viser at det er en ting som ikke er skjedd, og det skjedde ikke ved at Israel kom ut av Babylon, men det er noe som han sier ennu en gang. Vi skal gå til Jeremias 16, hvor han sier i det 14. og 15. verset, du vet, nå taler Herren til folket når de er i Babylon, så sier han, derfor vil jeg kaste dere ut av dette land, bort til et folk, til et land dere ikke har kjent, hverken dere eller deres fedre, og der skal dere dyrke andre guder dag og natt, fordi jeg ikke vil gi dere nåde. Se, derfor skal dager komme, sier Herren, da det ikke mer skal sies, så sant Herren lever, han som førte Israels barn opp fra Egyptens land, men så sant Herren lever, han som førte Israels barn opp fra landet i nord, og fra alle de land han har drevet der bort til, og jeg vil føre dem tilbake til deres land, det som jeg ga deres fedre.
Så her, her taler han altså om en verdensvid adspredelse, og vi kan gå da til Esaias i det 43. kapittel, og 5., 6. og 7. verset. Og der står det: «Frykt ikke, jeg er med deg. Fra østen vil jeg din ett komme, og fra vesten vil jeg samle deg. Og jeg vil si til Norden, gi dem hit, og til Syden, hold dem ikke tilbake. La mine sønner komme fra det fjerne, og mine døtre fra jordens ender. Vær den som nevnes med mitt navn, og som jeg har skapt til min ære, som jeg har dannet og gjort.» Her taler han altså i disse versene, og så sier han at han skal føre dem tilbake. Og så sier han, si til Syden, si til Norden, og i det 5. vers, fra Østen og fra Vesten. Hva er Øst og Vest og Nord og Syd? Hva er Øst og Vest og Nord og Syd? Ja, det kan du si at det er jo et godt spørsmål. Det kommer an på hvor du står henne. Og når Bibelen taler om Øst og Vest og Nord og Syd, så står den alltid i Israel. I Israel, altså alt i Bibelen, Øst og Vest og Nord og Syd, måles ut fra Israel. Så derfor kan han ikke stå i Babylon og si dette. Han står i Israel og sier det. At fra øst og vest og nord og syd. Og når tid skal så disse tingene som jeg leste om her oppfylles? Det er det som han sier i Lukas 21, vers 24 som jeg leste, at Jerusalem skal legge ned trådt av hedninger inntil hedningenes tid er til ende. Inntil hedningens tid er til ende. Det er hedningens tid, jeg sjekker det i dag i grunnteksten, det heter Kairos, og ordet Kairos, som da betyr tider, hedningens står etne Kairos, og etne, det er det samme som etniske grupper, det betyr det samme som folkeslag og nasjoner, altså så hedningens tider betyr folkeslaget, nasjonenes tider, Kairos, det betyr en fastsatt og avgrenset tidsepoke. Så han sier altså at nasjonenes, landenes avgrensede tidsepoke, den skal være inntil deres, altså Jerusalem skal ligge nedtrådt, inntil nasjonenes avgrensede tidsepoke er over. Og det er det som vi leser mye av i Bibelen. Og tid begynte så, hedningene sier, det er det veldig delte meninger om, men det begynte nok da Nebukadnesar, mange vil si at det begynte da Israel ble inntatt av Titus i år 70. Han var jo sønn til den store, kjente romerske herrføren som hette Vespasian. Og han inntok altså Israel i år 70. Og ødela denne byen så totalt at Josefus han skriver om Jerusalem, at det var ingen. De pløyde jo Jerusalem. De jevna det så med jorda, og de pløyde det etterpå, at det var ingen som skulle tro at noe menneske noen gang hadde bodd i denne byen. Så det er da som hedningenes tid begynte, sier noen. Men det er nærliggende å tro også, uten at jeg vil slå det sånn fast, at hedningenes tid begynte da Nebukadnesar inntok Jerusalem i år 607 før Kristus. Og hvis du ser Esekiel, bare ta noen spredte skriftsteder, Esekiel 17, og hvis du ser der i det 12. og 13. verset, så sier han: «Si til den gjetstridige ett, vet dere ikke hva dette er? Si, se Babels konge kom til Jerusalem og tok dets konge.» Du vet, han tok kong Joachim. Han tok dets konge og dets høvdinger og førte dem til Babel. Og han tok en av kongeetten, det er Sedekias, som var den som han bortførte da til Babelen, og gjorde en pakt med ham og tok ham i ed, og de mektige i landet tok han med seg. Han bortførte jo i tre epoker folket, og først tok han noen av de mektigste for å svekke landets mulighet til å reise seg igjen, så bortførte han noen av de mektigste. Det har vi vært inne på før, og skal ikke komme inn på her. Men det er en kjensgjerning. Så hvis du leser i Esekiel, i det 21. kapittelet, så leser vi litt om hva som foregikk da Nebukadnesar i det 26. og 27. verset. Og der står det i det 21. kapittel og 26. og 27. verset. Vi kan ta med det 25. «Og du dødsdømte, du ugudelige, du Israels fyrste, hvis dag er kommet, når den misgjerning er skjedd som fører til undergang, så sier Herren Israels Gud, ta huen bort og løft kronen av.» Så legger jeg meg til det. Han sier, ta huen bort, og hvem var det som hadde huet på?
Det var ypperste presten. Det var han som hadde en hue som stod hellig i Herren. Så han tar huen bort og løft kronen av. Hvem var det som hadde kronen? Det var kongen. De husker at Gud, han var prest og konge i Israel. Så her er det at Gud ikke lenger er prest og konge i Israel. Ta huen av, bort og løft kronen av. Det som nå er skal ikke være mer. Ser du det? Det som nå er skal ikke være mer. Det lave skal opphøyes og det høye skal fornedres. Jeg vil vende opp ned, opp ned, opp ned på det som er. Heller ikke ved dette skal det bli. Inntil han kommer, hvem retten tilhører, og jeg gir ham den. Den som retten tilhører, hvis du leser sammenheng, det er Messias. Han sier, jeg skal vende opp ned tre ganger. Opp ned, opp ned, opp ned. Tre ganger skal han snu opp ned. Og sannelig har jødefolket vært opp ned, opp ned, opp ned. Og heller ikke ved dette, så skal det bli. Altså, selv denne omkalfatringen opp og ned, opp og ned, opp og ned, er nok. Men der kommer en dag, da ting skal komme i rettesikk, og det er når han som retten tilhører til dette landet, og det har vi vært inne på før, det er en som har rett til dette landet. Det er ikke i første rekke jødefolket som har rett til dette landet, men det er jødefolket styrt av sin konge som har rett til dette landet. Det er jødefolket styrt av sin konge. For når ikke de ville la seg styre lenger, så mistet de landet. Det er når de ville la seg styre av kongen at de har rett til landet. Og det vil jeg veldig gjerne at du skal huske, for det vil ikke fremkomme i noe av det som du hører andre steder. Hvis du leser om den retten som han har, som det står her i Esekiel 21:27, så kan du gå til Lukas evangeliet i det første kapittelet. Så er det en profetisk hilsen som bringes der i Lukas i det første kapittelet 32 og 33 verset. Engelen sa til henne 30 verset, frykt ikke Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Og se, du skal bli fruktsommelig og føde en sønn, og du skal kalle han Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Og Gud Herren skal gi han hans far Davids trone, og han skal være konge over Jakobs hus evindelig. Og det skal ikke være ende på hans kongedømme. Ser du det? Han skal ha Davids trone. Det er han som har retten til denne trone. Det er slik at Nebukadnesar kom, og når Nebukadnesar kom, så satte han seg på Guds trone i Israel. Han satte seg på Guds trone i Israel. Og det er det vi leser om i 2. kongebok 25. I 2. kongebok 25. Det er jo hele kapitlet, men vi skal ikke ta tid til å lese. Det er jo det siste kapitlet i 2. kongebok. Men hvis du leser der i vers 1, så ser du at det står at kongen i Babel, i hans 9. regjeringsår, i den 10. måned, på den 10. dag i måneden, dro kongen i Babel, Nebukadnesar, med hele sin hær mot Jerusalem, og leiret seg mot det, og de bygget skanser mot det rundt omkring, og de holdt byen kringsatt like til kong Sedekias 11. år. Det var i år etter år, og så i det 6. verset, så er overtagelsen skjedd, de grep kongen og førte han opp til Babels konge i Ribla, og avsa dom over han. Og så er det at de drepte, altså kongssønnene, Sedekias sønner. Og så er det at vi leser om alt de tok med seg, og førte bort, i detaljer er det gitt hva de førte med seg. Hvis du ser i 1. krønikerbok 29, 1. krønikerbok 29, det er kanskje litt kjedelig stoff, men jeg bare ønsker at du skal se noen ting som vi er nødt til å ta med hvis vi skal være tro mot den hele skrift. 1. krønikerbok 29, og hvis du der går til vers 23, så står det om denne tronen som Nebukadnesar satte seg på. Ta med det 22. verset. Og den dag åt og drakk de for Herrens åsyn med stor glede, og de gjorde annen gang Davids sønn Salomo til konge. Han ble salvet 2 ganger, akkurat som sin far. Faren ble salvet 3 ganger. Han gjorde annen gang Davids sønn Salomo til konge, og salvet ham til en Herrens fyrste, og sa doktor prest. Og Salomo satt på Herrens trone, ser du? Der står i grunnteksten, Salomo satt på Jehovas trone, som konge i sin far Davids sted. Så den tronen som de kongene i Israel satt på, det var Jehovas trone. Og den tronen var i Jerusalem. Gud har bare i hele verden, med millioner i dette verden, det er millioner av byer. Mange av dem er
byer med mange millioner mennesker. Store, flotte, vakre byer. Det er bare en eneste by i verden som Gud har knyttet sitt navn til, og det er Jerusalem. Ikke fordi Jerusalem har noe med Guds navn å gjøre, for det betyr Jebus Salem, som er altså fredsbyen, fordi de overtok den på Jebusittenes mark, så det er Jebus Salem. Altså, det er Salem som egentlig er byen, men det er lokalisert til Jebus mark. Men Gud knyttet sitt navn til denne byen, på hvilken måte? Ved at han lot tempelet bygge der. Det gamle tabernaklet var ikke knyttet noe sted. Det flyttet fra sted til sted til sted til sted. Men tempelet var fast på ett sted. Og tempelet var knyttet til Jerusalem som et bilde på at Guds fremtidige tempel alltid vil være Jerusalem. Ikke først og ikke det jordiske Jerusalem, men det nye Jerusalem, men også i det jordiske Jerusalem. Og det er veldig viktig å vite at sånn er det, at det var der i tempelet at Gud knyttet sitt navn til. Det var her som Gud hadde sin trone, og hvis du leser der i det 23. verset, så står det at han satte seg på denne tronen. Det kan du også se hvis vi går til, la oss bare gå også til salme, la oss bare gå til salmenes bok 48, vers 1-3, så står det en sang, en salme av Koras barn. Stor er Herren, stor er Jehova, og høylovet i vår Guds stad, i vår Guds stad på hans hellige berg, fagert hever det seg en glede for all jorden, er Sions berg, det ytterst Norden, den store kongestad. Det er Gud selv som er konge der. Og hvis du går til Hebreerbrevet, det 7. kapittel, så ser du, og det har vi vært inne på før, bare la oss ta det så vidt for oss igjen, i Hebreerbrevet, det 7. kapittel, så profeterer Paulus i det han får en åpenbaring. Når han skriver her, så skriver han om Melkisedek. For denne Melkisedek skriver han, konge i Salem, den høyeste Guds prest, som ikke Abraham møtte da han vendte tilbake fra sin seier over kongene, og så velsignet han, han som Abraham og Gatien har valgt, og som først, hør nå her, når hans navn utlegges, og det står ingen andre steder i Bibelen, det fikk Paulus en åpenbaring når han skriver her i brevet, som først, når hans navn utlegges, er rettferdighetskonge, dernest også Salems konge, det er fredskonge. Han som er uten far, uten mor, uten ettertavle, hverken dagens begynnelse eller livsende, men er gjort lik med Guds sønn, han blir prest for alltid. Her ser du at det er profetert at Jerusalem blir den fremtidige prestebyen, for han sier at han er konge i Salem. Og hva betyr det? Det er konge i Jerusalem. Så det blir oppfylt når Jesus Kristus går inn der og blir konge. Hedningenes tider, de kan du lese om mange steder, at de tar sin slutt når hedningenes tider er til ende. Og det skriver Daniel om, at i disse kongers dager skal Gud opprette et rike, husker du? Med denne steinen som ble revet løs og kastet mot føttene på dette store, massive verdenspolitiske bildet, som går fra gullet og ned gjennom sølvet og ned gjennom kobberet og lere og jern og helt ned til føttene, som er dels av lere og dels av jern, så er det at disse verdensrikene og de hellige skal ta riket i eie og så videre. Det gjelder både åndelig, men det gjør også Eretz Israel, det jordiske Israel. Vi skal ikke si noe mer om det, men det skal skje altså når Herren, ifølge Esekiel 36, skal gjøre noe med jødene. Det er da at disse tingene skal oppfylles. Jeg tror ikke at den politiske, om jeg så skulle si det sånn, at den politiske siden er den viktigste. Det har vært et hat imot jødene. Og den gangen som Titus inntok Jerusalem i år 70, så ble 1,1 millioner jøder antast det. Ifølge Josefus, så det antast at 1,1 millioner jøder ble slaktet. Men man setter i dag så veldig lite til en politisk løsning. Vet du, jeg har ikke tro på når det gjelder Israel på noen politisk løsning. Herren sier hele tiden, den dagen jeg gjør det. Det er dagen jeg gjør det. Den dagen jeg gjør det. Du vet, han sier da Sankrib anfaller Jerusalem og Ezekia sitter der inne og alle skulle tro at han var livredd, så sender han et brev til Sankrib at med deg er en arm av kjøt, men med oss er Herren.
Han sier, hva er det for en trygghet som er kommet over deg? Jo, sier han, det er fordi at med dere er bare en arm av kjød, og forbannet er den som setter sin lit til mennesker, og som i utroskap vender seg bort fra Herren. Det vil ikke Gud tillade, at Israel blir samlet, og at hedenske presidenter og fredsmeglere skal få æren for det. Det tror jeg ingenting på, det kommer Herren selv til å sørge for. Så det tror jeg på, at Gud skal sørge for, og det skal han sørge for den, på den måten som vi leser i Esekiel 36, vers 24, så sier han i det vers 24, for jeg vil hente dere fra folkene, og samle dere fra landene, og jeg vil la dere komme til deres eget land. Og så kommer det, og jeg vil sprenge rent vann på dere, og dere skal bli rene, for all deres urenheter og for all deres motbydelige avguder vil jeg rense dere. Jeg vil gi dere et nytt hjerte, og en ny ånd vil jeg gi inni dere, og jeg vil ta bort stenhjertet deres kjød og gi dere et kjødhjerte, og min ånd vil jeg gi inni dere, og jeg vil gjøre at dere følger mine bud og holder mine lover og gjør etter dem. Dere skal bo i det land som jeg ga deres fedre, og dere skal være mitt folk, og jeg vil være deres Gud, og jeg vil fri dere fra alle deres urene. Jeg vil kalle på kornet og gjøre det folkrikt, og ikke ta hunger, og ikke la hungersnød komme over det. Jeg vil mangfoldiggjøre. Det er jeg hele tiden ned igjennom. Han, som Herren lover at det er han som skal gjøre det. Men før dette skjer, at han skal utgyde altså sin ånd over dette folk, som han sier at han skal samle, de utvalgte som han skal samle, så er det at vi leser i Esekiel 20, Esekiel 20. kapittel, noe som skal skje, og som det har vært spørsmål om i tidligere av disse bibeltimene, tror jeg det, at det har vært reist spørsmål om det. I vers 31, og videre ut gjennom der, så står det, når dere bærer frem deres gaver, og lar deres barn gå gjennom ilden, gjør dere da ennå den dag i dag urene ved all deres motbydelige avguder. Og jeg skulle la meg spørre av dere, Israels hus. Altså her sier han, skulle jeg la meg spørre av dere, Israels hus, så sant jeg lever, sier Herren, jeg la meg ikke spørre av dere, og aldri skal det skje det som kommer dere i sinne når dere sier, vi vil være som hedningene, som folkene rundt omkring i landene, vi vil dyrke tre og stein, så sant jeg lever, sier Herren Israels Gud, jeg vil regjere over dere med sterk hånd og med utstrakt om og med utøst harme, jeg vil føre dere ut fra de folk og samle dere fra de land som dere nå er spredt i, med sterk hånd og med utstrakt arm og med utøst harme, og jeg vil føre dere til folkenes ørken, og der vil jeg gå i rette med dere åsyn til åsyn, like som jeg gikk i rette med deres fedre i ørkenen ved Egyptens land, således jeg går i rette med dere, sier Herren Israels Gud, og jeg vil la dere gå forbi under hurdestaven, og jeg vil føre dere inn i paktens bånd, og jeg vil skille ut fra dere de gjenstridige, og dem som er falt fra meg, fra deres utlendighets land, vil jeg føre dem ut, men til Israels land skal ingen av dem komme, og dere skal kjenne at jeg er Herren. Ser du? Her er altså en utrensking som skjer, og det er kanskje vanskelig å gripe i farta når en leser dette, at det er en uguddommelig utvelgelse som skal skje uten deres vilje, uten politikernes vilje, uten FNs vilje. Han taler her om at skulle jeg la meg spørre av dere? Han sier dere som var så ugudelige at dere lot deres barn gå gjennom ilden, gikk gjennom ilden på Molochs alter og døde, og ble brent til døde, mange av dem, ikke sant? Skulle jeg, sier han i det ene og tredje, skulle jeg la meg spørre dere Israels hus, så sant, sier Herren Israels hus, jeg la meg ikke spørre av dere, og når dere sier vi vil være som de andre hedningene, så bare setter jeg foten ned, at det tillader ikke jeg, jeg vil føre det opp. Og så sier han her, og jeg vil la dere gå forbi under hyrdestaven, hør nå her, så sier han i det 37. verset, jeg vil la dere gå forbi under hyrdestaven. Hva betyr det? Det betyr at det er kun hans får som kan gå under hyrdestaven. Han lar ingen av andre menneskers får. Han er ingen tyv og stjeler noen. Han sier, mine får hører min røst. Og det kommer til å gjelde den dagen for de utvalgte av Israel. Jeg skal la dere gå under hyrdestaven. Dette gjelder nøyaktig det som alle profesiene taler om, da han skal samle dem fra alle land og riker. Det leste vi jo. Så sier han, jeg vil la dere gå forbi under hyrdestaven, og jeg vil føre dere inn i paktens bånd. Og jeg vil skille dere
ut fra de gjenstridige. Altså, det er noen i Israel som ikke er hans får, og som er gjenstridige, og så sier han, de som skal gå under hyrdestaven, de vil gå under der, og bli på den måten skilt ifra de gjenstridige, og så sier han, og dem som er falt fra meg, så sier han i det midten av det 38. verset, fra deres utlendighetsland vil jeg føre dem ut, men til Israels land skal ingen av dem komme, og der skal kjenne at jeg er Herren. Ser du, disse menneskene, ja, men de er jo ført fra sin utlendighetsland, ja, men de er jo kommet til Israel, de er jo kommet fra alle verdens kanter, ja, men sånn som det synes for meg, og bare les dette i selve konteksten, i sammenhengen selv, så skal du se at det som Herren her sier, det er at det som er det virkelige Israels land, det er når Jesus er kong over dem. De kan godt komme til Israel som en nasjon eller som et sted nær i Midtøsten, men til Israels land. Han sier, jeg vil føre dem ut av deres utlendighets land, men til Israels land, Guds eget land, hvor Gud er konge, det skal de ikke være. De kommer til å utryddes før han er konge i dette landet. Ser du det? Der kommer til å skje en ting, og hvis vi hadde hatt bedre tid i kveld, så skulle vi ha sett på det må vi bare ta neste gang, for tiden er for langt gått ifra oss. Men det er veldig interessant, og det skal du tenke litt på, at Gud skal sette noen, mens de er i dette landet, skal han sette hyrdestaven, og de som er hans, de skal tilkjennige at de er hans, og det skal vi se på neste gang, hvordan tilkjennige det. De andre kommer aldri til å få oppleve det som er Guds Israel, hvor han er konge. Israel er ikke Israel, uten at han er konge. Det er når han setter seg på tronen at det er Israel. Gud sitter ikke på tronen i Israel i dag. Det kan du underskrive. Det er frimurer og en hel masse vestlige mennesker som sitter på tronen. Men der kommer en dag da han som er kongenes konge og konge over Israel, jødenes konge, han skal sitte der. Og den dagen så skal han samle et folk rundt seg som er gått under hyrdestaven og som hører hyrdens røst.